Ja, da er vi klar med web og media igjen. Og jeg tror de siste fem forelesningene så har jeg sagt at vi skal ikke lære noe mer om Drupal nå, altså. Nå skal vi lære noe generelt. Men i dag er siste gangen, jeg lover. For vi kan ikke la være å prate om regelmotoren til Drupal og prate litt mer om Vue, som er spørremotoren til Drupal. Og for å tvinge dere til å jobbe, så har jeg lagd en oblegg som dere må gjøre, som handler om det her. Den ligger ute. Den kan vi se på etterpå. Men jeg tror vi kjører forelesninga som tar 5 minutter, 10 minutter kanskje. Og så skal jeg sitte og vise litt. Og siden det blir tatt opp, så er det jo faktisk ganske nyttig, for da går det an å se det om igjen. Ja, dere har jo lekter med litt forskjellige moduler. Noen av de er kjekt å ha, og andre er moro å ha prøvd. Men så er det noen moduler som alle har, og det er de vi skal se på i dag. Og jeg har vel sagt det før. Det er de her fire der. Eller egentlig så er det tre av de, da. Så Views, det har dere sett meg bruke før. Skal vise det en gang til i dag. Det er del av oppleggen. Du bruker det alltid for å kunne lage alle slags mulige tilpassede visninger av innholdet ditt, opplistinger rett og slett, uten å kunne programmere. Og hadde det vært kommersiell programvare, så hadde dere betalt tusenvis eller titusenvis av kroner for den modulen der. Så har vi rules, som bare betyr regler, selvfølgelig, dere kan jo engelsk, som rett og slett lar deg styre hva som skjer hvis det skjer noe på nettstedet ditt. Og det har jeg også sagt før. Hvis vi lager en artikkel, kanskje noen trenger å få en e-post. Hva høres det ut som forresten? Det høres ut som et nyhetsbrev, ikke sant? Det er noen som liker å få brev når det kommer nye ting, fordi at de er ikke så veldig glad i de her RSS-feedene som jeg er glad i. Da kan du sette opp det kjempelett med rules. Så de to tingene på en måte, de bygger. De har ikke noe med direkte med visninga å gjøre. Selvfølgelig opplisting av innhold gir oss en visning som indirekte, men det som vi styrer hvordan det ser ut med, det er da enten panels eller displays ut. Forrige forelesning så brukte jeg vel 10 minutter på displays ut. Så det tror jeg ikke jeg gjør om igjen i dag. Og det er den jeg anbefaler at dere bruker. Hvis dere har lyst til å flytte ting rundt omkring, og få nodene deres til å se ut sånn som dere har lyst til, altså innholdet, så anbefaler jeg den. Hvis dere trenger enda mer krutt, har lyst til å lage sider helt fra scratch, uten å programmere, så bruker dere panels. Men panels er et monster. Den er verre enn views. Fordi at alle valgene i panels er delt opp i forskjellige sider, så det er utrolig lett å rote seg bort. Men mulighetene der er helt vanvittige, så hvis du virkelig har lyst til å bli god i det her og lage et eller annet spesielt, så gjør du det med panels uten å skrive en linje. Det som jeg glemte å si med displays ut sist, skal bare si det nå mens jeg husker det, det er at det du gjør er å definere hvordan innholdet ditt skal se ut for en view mode. En visningsmodus. Og det sa jeg kanskje ingenting om, men som standard så er det to visningsmodus i Drupal. Det som heter teaser, og da skjønner dere at det er et kort utdrag. Det som når dere ser nyhetene på første siden av Drupal-installasjonen din, det er korte utdrag av en lengre artikkel. Det er en teaser, og når du klikker på den for å se hele, så får du det som kalles default view mode, eller full content. Og det som er med displays ut, det er at alle de visningsmodusene kan du tilpasse. Så teaseren kan vise bildet, mens eller vise et lite bilde, mens full content kan vise et stort bilde og alle de andre bildene, og så videre, og så videre. Så hvis det var noen som prøvde displays ut og ikke fikk det til, så var det fordi at jeg glemte å si fra at du må faktisk passe på hvilken view mode du driver og tilpasser. Ja, vi har sagt alt det her. Views, det lager lister. Det er vanvittig fleksibelt. Relativt brukervennlig. Det er egentlig databaseprogrammering uten å kunne SQL. Og
Ja, dere kommer langt med å klikke dere rundt, men hvis dere gidder å se på den videoen som jeg har markedsført mange ganger, så kommer dere mye lenger. Det som jeg har gjort i forhold til tidligere år, er at jeg viser dere hvordan det ser ut uten views. Da holder dere på sånn som det her. Det er to varianter. Bare sånn, vi har noen IT-studenter her, og noen av dere har lyst til kanskje hvordan det foregår i virkeligheten. Hvis du bruker den vanlige lavnivå spørringene mot en MySQL-database, så bruker man MySQL i query-kommandoen, som har en lenk til databasen, og så skriver man SQL. Velg e-post fra brukerdatabasen hvor navnet er lik admin. Og så får du et svar, og så kan du velge å vise det, og så må du kunne masse PHP. Alternativet er å bruke litt mer Drupal-spesifikk greier, hvor du lager en entity field query, og så legger du til en eller flere conditions. Da skjønner du at en condition her sier at det vi skal hente ut nå er å type node, og så kunne du valgt mange andre betingelser. For de som har lyst til å programmere da, så er det her veien å gå hvis du bruker Drupal. Det er faktisk ikke så vanskelig, men det her er liksom 5% av den koden som må til for å lage det som dere lager med et par klikk med views. Men det, som sagt, det funker immer bra det der også, men terskelen er vesentlig høyere. Rules. Lage regler. Hva skal skje når det er en eller annen hendelse på ditt nettsted? En eller annen handling som blir utført. Og det her kan styre hva som helst. For eksempel på HeModX, som noen av dere kjenner til, der er det i utgangspunktet ingen brukere. Og hvis det kommer en eller annen bruker som logger seg inn, det hender jo at det er en eller annen student som prøver å logge seg inn, eller hvis det kommer en ansatt, da er det en regel der som sjekker, er den som logger seg inn nå ansatt? Ok, da får han rolle foreleser, og han får full tilgang til nettstedet. Er den som prøver å logge seg inn av type student? Ja, så får han ikke lov til noen som helst unntatt å logge seg inn. Og det er to regler. I stedet for at jeg måtte sitte manuelt og sjekke, åja, nå kommer han her Kai Olsen og skal inn, ja, han er foreleser. Systemet gjør alt selv. Jeg trenger ikke passe på noe som helst. Og det der, altså du kunne gjort det med kode, det hadde vært en 50 linje med kode kanskje. Her gjør jeg det med 10 klikk da. Det var noen klikk da, men allikevel. Så det her er nok en programmering uten å kunne PHP. Og hvis du synes det blir vanskelig, så går det an å se noen av de her screencastene. Noen ganger han Johan Falk, som jeg anbefaler, men det er mange andre der ute som lager fine filmer altså. Det er uheldigvis ikke så mye på norsk da. Hvis vi skulle ha gjort det her bare som et eksempel på, med to linjer, så kunne det sett sånn ut. Hvis noden er selv, og hvis brukeren er en, som betyr at du er admin, da skal du sende en mail til admin-e-postadressen med et meldings, med en evne, og så da bla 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 for å få kroppen. Og så må du ha masse dealer rundt det der for å få det til å virke. Men det er det her Rules gjør for oss. Den lager sånn kode uten at vi trenger å gjøre det. Så hvis vi skulle ha skrevet det, så må vi selvfølgelig kunne om generelle kontrollstrukturer i programmering, som er uavhengig av programmeringsspråk. Vi må kunne en hel haug med PHP, og så må vi vite Drupal API-et. Panels, som bruker Page Manager i bakgrunnen, er som sagt et monster, men det lar deg styre deg helt akkurat sånn som du vil. Du kan klippe opp sidene dine og malene dine og få bygget opp på nytt. Ja. Men som sagt, hvis du klarer med DisplaySuit, så er det best. Ja. Typisk så, det som du bruker, hvis du av og til skal bruke panels på en lett måte, så er det for å lage det som vi kaller en landingsside. Tenk deg at du kjører en kampanje, at du har en nettbutikk og skal kjøre en kampanje, og skal lage en side som bare har informasjon om den kampanjen. Da kan det tenkes at den skal se veldig spesiell ut, og da er det faktisk naturlig at du bruker panels. For det er ikke en vanlig node, men det er en side som du har bygd opp på en eller annen spesiell måte. Og da kan det tenkes at du tar opp det der. DisplaySuit, den er mye enklere.
den sier bare at du på innholdet ditt så skal jeg bruke en mal, og det som jeg viste sist, det var at du hadde stacked two column, altså du har en oppe, altså to ned og en nede. Så tar du bare alt innholdet i noden din og plasserer det der du vil. Så får du plutselig en helt annen visning enn det du hadde før. Ja. Og jeg synes det er nok fleksibilitet, og det er lett, faktisk lett å bruke, i motsetning til panels. Hvis du ikke du bruker DisplaySuit eller panels for å tilpasse, så har du en forferdelig jobb foran deg. For ikke bare må du kunne PHP, men du må kunne hvordan de her malfilene til Drupal skal se ut. De her tpl.php. Og det er intern Drupal språk, rett og slett. Og det går an å herme etter hva andre har gjort, men det er vanskelig. Det er derfor det er færre themes enn det er moduler fritt tilgjengelig, for det er mye jobb. I tillegg så må vi selvfølgelig kunne HTML og CSS. Så målet med de her modulene er jo at folk som ikke kan programmere, og det er tross alt flertallet i samfunnet, skal kunne gjøre artige ting. Skal kunne få det til å se ut sånn som man vil. Og betale folk for å gjøre det er fryktelig dyrt. Faktisk. Så det er greia. Så nå skal vi gjøre litt rann. Så må dere bare stoppe meg underveis. Og så skal jeg prøve å være såpass kjapp at det ikke blir kjedelig. Så vi skal bare lage litt rann med views, og så litt rann med rules, og så kanskje bli ferdig før tida, for en gang skyld. Skal vi se. Vi holdt på med bilmerker, var det ikke det? Vi har Toyota der. Sånn. Så bare legge til et bilmerke til. Honda. Er det fortsatt også Japan, kanskje? Og så skal vi ha det der bildet. Som ikke havner der. Kanskje det havner på der, da. Sånn er det. Ikke følge med hvor det blir lagret en. På desktop. Men 300 piksel først, ja. Ok. Sånn. Og så skal vi lagre det her sånn som vi har to stykk. I jobbliggen så sier jeg at dere skal ha fire. Minimum, og det er fordi at det ser mye bedre ut med fire. Jeg lister med bare to, det blir litt meningsløst. Så akkurat nå har jeg to stykker av den der. Og siden den ikke er en artikkel, så vises den ikke på forsiden. Men jeg har lyst til å lage en side som lister opp bilmerkene som jeg har registrert. Og da er det bare å kjøre i gang med views, som jeg ikke har slått på her. Kanskje jeg ikke engang installerte, det var jo veldig dumt. Ja. Skal vi gjøre det i full fart da. Sånn ser det ut når jeg installerer moduler med Drush.
Vanligvis så går det fort da, men det er sånn her når man skal teste. Åja. Sånn er det supert. Greit, og så skulle vi ha rules. Og så skal vi slå det på. Og det den gjør det er når dere driver og laster ned og limer inn og venter på at den skal se, så gjør den her drush da, som er et sånt kommandolinjeverktøy, den gjør alt sammen for meg. Så vanligvis så kan jeg gjøre alt det jeg trenger på deres nettsteder på ganske kjapp tid. Structure, views, add new view. Bilmerker. Dette har dere sett meg gjøre før, og vi skal ha content av type bilmerke. Sortere på title, kanskje. Og jeg vil lage en side akkurat nå. Og den skal hete bilmerker. Uten linker. Og så med teaser. Ja, det er greit å begynne med. Jeg vil ha en lenke i hovedmenyen som heter bilmerker. Ja, jeg skal bare lagre akkurat nå, så kan dere få se hvordan den ser ut. Da har den dukket opp i hovedmenyen sånn som den skulle, og hvis jeg klikker på den, så kommer de to artiklene jeg hadde i teaser mode her nede. Og det her var lett. Det som er poenget nå er at vi har lyst til å tilpasse hvordan det ser ut. Så jeg har for eksempel lyst til å vise det her som logoen deres bortover på her linje. Og da kan du velge format. Og her ser dere at vi kan ha grid, eller en liste, eller en jump menu hvis du skal lage en meny hvor du bare velger og så hopper. Du velger fra en nedtrekksliste, så hopper du til den saken du skal ha. Men la oss si at du har lyst til å ha et grid da, akkurat nå. Så er det som regel en hel haug med spørsmål. Ofte så kan du bare klikke OK, og så kan du heller gå tilbake etterpå og se hva var det jeg egentlig valgte nå. Skal vi se om det her gjorde noe, om det her ble fint. Kanskje vi liker det sånn. Da ser du at vi har fått et grid, og det er grå områder rundt det her, men når man har et sånt grid, så er det mye finere hvis man viser bildet i stedet for teaseren, sånn at man kan klikke på bildet og komme til saken. Litt sånn Instagram-aktiv, eller hva man har lyst til å bruke. Så da, hva velger vi? Hva vi skal vise? Da velger vi felt. Når dere ser her at displays ut, sine innstillinger kan brukes i views. Det er typisk at de her store modulene integrerer med hverandre. Og hvis jeg lagrer bare nå, dere så at når jeg bytta til fields i stedet for teaser, så det feltet som blir vist, det er bare titteren. Jeg kan drive og lagre hele tiden, eller jeg kan scrolle helt ned og se forhåndsvisningen her nede. Sånn er det alltid når du holder på med view, at nederst er det forhåndsvisningen, så nå ser det sånn ut, litt kjedelig. Hvis man har lyst til å bli overbevist om at det er sånn, så kan man jo lagre og gå tilbake og laste på nytt. Ok, nå begynner det å ligne på noe, bortsett fra at det var jo ikke titteren jeg ville ha bildet. Ok, da er det å gå tilbake og legge til et felt. Content image, hørtes jo bra ut.
Og så står det her, hvordan skal det vises? Jo, som et bilde. Hvilken stil skal det ha? Hvor stort? Kanskje en medium? Kanskje? Og vi lenker bildet til innholdet, sånn at det peker til artikkelen. Så når jeg klikker på bildet, så kommer jeg dit. Ja, og så har jeg ikke lyst til å ha tittelen der i det hele tatt. Jeg vil bare bildet, så da fjerner jeg den. Og kanskje til slutt nå så blir det her sånn som vi har lyst til. Ja. Hvis jeg klikker på den nå, så kommer jeg til Toyota. Ja. Nå begynner jeg å bli fornøyd. Dere ser en dårlig ting her, at det står image over der. Skal vi prøve å fikse det, og så er vi fornøyd. Det som er med views, og som det er med menyene våre og sånne ting, det er at den har denne kontekstlenka. Så hvis du klikker på den, så kan du gå direkte til det viewet som du ser på. Det er litt viktig. Hvis du lager mange view og sånne ting, så kan det være lettere å gå den veien der, enn å gå her på structure views, og så finn der er bilmerket, og så videre, og så videre. Men da, uansett, vi går inn på det feltet vårt igjen. Aha, create a label, det skal vi ikke ha. Vekk med det. Og da er vi i mål. Da har jeg fått bilmerkevisningen min, sånn som jeg har lyst til. Og det her er jo himla mye kulere hvis du har mange, ikke sant? Har du 20 bilmerker da, så har du hele skjermen full med de bilmerkene i forskjellig størrelse. Så hvis man liker sånn da. En annen ting jeg liker, og det er vel det som jeg ber om i omliggen, det er å bare lage en tabell. Grunnen til at jeg av og til liker tabeller, for eksempel i spillelister og sånne ting, er at det er en veldig kompakt visning av masse informasjon. Så du har en rad per spiller eller per bilmerke, og så har du alle kolonnene med data bortover. Og da er det ikke noe annet enn å gå på format, bytte til tabell, og hoppe elegant over det der hvis du vil. Og det som vises på hver rad, det er de feltene her. Så akkurat nå så viser jeg et bilde. Hvis du har lyst til å vise mer, for eksempel bilde og titel og produksjonsland, så kunne du ha lagt til det. Det skal jeg ikke gjøre, for noen må dere prøve å finne ut på egen hånd. Men hvis jeg lagrer noe, så ser dere at det blir en kjedelig, linjevis presentasjon av det. Riktig nok ikke så ille, for det eneste jeg viser er bildet, og da ser det jo nesten fint ut fortsatt. Ja, dette får dere til. La oss gå til rules. Det vanskeligste med rules er å finne det. Det er litt som vanskeligste med kurset er å finne tilde på tastaturet. Hvis dere har installert Coffee, så er det jo bare alt. Det har ikke jeg slått på selvfølgelig, men hvis jeg hadde slått det på, så hadde jeg fått opp den valget her og bare kunne skrevet rules. Men jeg husker at det ligger under configuration. Og så skal det ligge under workflow. Så det kan se ut som jeg ikke har slått på rules enda. Det er mulig det også. Selv om jeg trodde jeg gjorde det i full fart i sted. Skal vi se. Ja, ser dere her? Hvis man glemmer å slå på UI-en, altså User Interface, så kommer det ingenting. Så det var det jeg gjorde feil, jeg var på kommandolinja i sted. Jeg slo på bare rules uten noe grensesnitt. Greit. Da kan vi prøve configuration, og så ser dere at helt nederst der så var det workflow. Og der ligger rules. Og i utgangspunktet så er det ingenting der. Det er faktisk en av de som er helt tomme. Men så er det bare å begynne å legge til. Og da, ja, det er bare å prøve da. Det er ikke noe verre enn det. Legg til en ny regel. Og den heter test. Fordi at det er en test. Og så er det rett og slett, hva slags hendelse skal vi reagere på? Og da er det sånn at det er en ganske bra haug som følger med Drupal fra standard av, som dere ser nedover her. Mens moduler som dere installerer, for eksempel Commerce, definerer sine egne regler. Men jeg tenkte at vi kan ta... For at det skal virke... Dette er en regel som dere aldri bør bruke, for den gjør at nettstedet går kjempetregt. Men hver gang innhold vises, så skal vi gjøre noe. Så... Node, content is viewed. Og da kan vi velge å gjøre det bare for en
spesiell type, og det skal jeg faktisk gjøre hver gang du ser et bilmerke. Hva skal vi gjøre? Og da ser vi forut med en sånn skjerm som det her. Øverst er den hendelsen som vi valgte. Content is viewed av type bilmerke. Og så er det betingelser. Her kunne vi lagt fra en betingelse om at brukeren var logget inn eller ikke logget inn. Eller at han kom fra Norge eller kom fra USA. Eller at han var en rolleredaktør. Eller at han var... Ja. Men jeg skal hoppe over det akkurat nå. Men det går an å legge inn. Og det man typisk legger inn der, da, det er at man tar en sjekk på seg selv. Man trenger ikke sånne regler som slår inn. Hvis jeg lager en artikkel, så vil ikke jeg ha beskjed om at jeg har laget en artikkel, for det er jeg fullstendig klar over. Så da sier du at dette skal ikke skje hvis det er samme forfatter av artikkelen som er logget inn. Og det går an å prøve på hvis du har lyst til. Men jeg skal bare legge til en hendelse. Og da er det... forskjellige ting du kan gjøre her. Og noen av de her er veldig vanskelig, sånn som å jobbe med data. Og grunnen til at det er tungvint er at det er et grensesnitt for hardcore programmering, uten å programmere, og da blir det litt kryptisk. Men du går an å gå ned på system, hvor du kan sende en e-post til noen, eller du kan gjøre det som alle sånne demoer gjør, vise en melding. Du ser på, greit nok. Og så har jeg lyst til å få inn navnet på den artikkelen du ser på. Og da er trikset at Drupal definerer replacement patterns. Og da er det å scrolle nedover her. Vi har noen som er for nettstedsinformasjon, og vi har noen som er for det vi ser på, og der har vi... node title. Og det er i sånne klamme parenteser, og så er det noe magi. Du ser på ta-ta-ta, og heter, kanskje vi finner det også? Nei, for brukeren var ikke lagt til. Så det hadde vi ikke tilgjengelig der. Men vi kan ta med det da. På nettstedet. Men det her er jo selvfølgelig annen personen helt klar over, så det her er jo litt meningsløst, men det fungerer. Og skal det her være en statusmelding, eller skal det være en feilmelding? Nei, holde med status. Hvis du kan ønske, så kan meldingen gjenta seg flere ganger, hvis du har en operasjon som skjer flere ganger, eller så kan den slås sammen til en. Det er den nederste repeat message. Save. Og det var det. Så hver gang noen ser på et merke... et innhold av type bilmerke, så skal det få beskjed om at du faktisk ser på det. Ok. Da prøver vi det da. Går vi hjem. Går vi på en nyhet. Ingenting skjer. Bilmerker. Ingenting skjer. La oss se på Toyota. Du ser på Toyota på nettstedetest. Yes. Og der skal jeg faktisk slutte. For poenget her er at dere skal holde på med det her. Det ligger mange filmer ute, men jeg synes at dere skal faktisk prøve dere litt frem. Dette er ikke så vanskelig. Det blir vanskelig når dere skal gjøre avanserte ting, og da kan dere spørre meg eller se på videoen og sånn, men de grunnleggende tingene i views og rules, det får dere til med å peke og klikke, så lenge dere kan litt engelsk. Hvis dere velger å oversette og installere norsk, så får dere dessverre sånn halvveis oversatt både views og rules, så det anbefaler jeg egentlig ikke. Samme hvis dere skal google på det, så er det helt håpløst å google etter svar på noe når det står på norsk. Men når dere er kjent med det, så går det greit å bruke det på norsk. Så da lovte jeg å slutte, så det gjør jeg der.